Till Tipolofonen var född i Romsdal. Men han slog sig ner i Valdres, och då var han och broren i Valdres och Hallingdal. Jaha. Han var hästaskärare och hästadoktor. Oh, ja. Och då står i arkiven att utlärde dyrläger och spurte sig med han. Han heter Henrik Børresen. Han heter Børre Henriksen. Ja, då. Det var han din tippolofar? Min tippolofar. Tipp, ja, så då är du tillbaka oss i... Han är född i 1799. 1799. Det är 1866. Var kom han ifrån då? Han kom ifrån Romsdal, men det var ju, de kallade det för Børrene. Børrefolk, ja, eller Børrene, da sier de enda. Og det er de som slo seg ned i Vik. Ja, det. Då er det en Jan Hollander som kommer inn fra Holland, liksom han som rekker som stamfar. Ja. Jan Hollander og Agatha Disk heter han sånt. Hvor kommer de i Norge? Nei, hvor de kom inn, det var jo forskjellig, vet du. Det er jo... Så det, men han Henriksen da, ja han... var jo ikke i båt, men sonen hans, Lars Børresen, han hadde blekkenslagerverksted i Bergen, i Ladegårdsgaten. Og så var det på en vandring inn til Ørland, den gamle Ørlandsvangen, vet du, og da kom det inn en båt med båtreisene. Dette fant jeg ut at det var mye lettere å reise på flate sjøen, eller fare opp og ned og over fjell og daler, så de gikk i båt. Så de som bodde i Vik, da var jo båtreisene. Ja. Så de holdt på da, en 70-80 år, kan man si. Og noen er jo puttlet noe litt fremdeles, men det er noe helt sånn søndagsreisende da, vet du, sånn ferie. Ja. Ferie og sånt. Ja. Ja. Det er jo mye innblanding med bønder, sånn som hun tippoldemor med Jostad. Han var jo fra en storgard, eller storgard, da var han da på Jostad i Arangel. Ja. Ja, men faren henne, både han og broren, de vandret ut, slo seg i lag med reisende dame. Ja. Ja, da. Og så han, Børre Henriksen, da, han var jo ren reisende, kan man si, så han slo seg i lag med henne. Ja. Og det gifte seg, ja. Men sånn kulturen da, når det gifte seg, og de som var reisende, hvis de ikke var sånn helt bufast på en plass. De hadde vel gjerne en base. Noen hadde, ikke alle. Ikke alle, nei. Ikke de båtreisende da. Ja, mange, sånn som disse her minne som bodde i Vik. De bodde jo i Vik vinterhalvåret, kan du si. Ja. Men da også reiste de i Sognefjorden. Ja. Når sommeren kom, så reiste de helt til Stavanger, vet du. Ja. Og selde da de hadde lagt om vinteren. Ja. Og... Men det var jo, ja, en liten... store, de var jo store følger som slo seg i lag, vet du. Ja, akkurat når de reiste da. Ja da, men de som reiste med båt, de kunne også... De reiste jo rundt på disse marknaderne, vet du. Ja. Unnsett marknaden i Elverum og Røros. Og da gikk de jo etter veien, eller reiste etter veien. Ja, da kom båtfolk jo også i høyet. Ja, ja. Og da gikk de veien. Nå kan de, ja, ja. Det var ikke råd å reise med båt til Røros. Nei, det var jo ikke råd.